Ja, hei, jeg heter Gunnar Stumo. Jeg sitter og kikker ut av vinduet og ser båthavna i Son, islagt. Son, det midt i Oslofjorden på østsida, der hvor jeg bor nå. Jeg skal fortelle litt om da jeg kom til Kautokeino og begynte å jobbe i 1974. Det startet med at jeg søkte meg min første jobb etter ferdig utdanning som arkitekt og ferdig med militærtjeneste. Da begynte jeg hos fylkesmannen i Finnmark med noe som het boligtiltakene for Indre Finnmark. Det var et stort prosjekt. Vi hadde 500 millioner kroner den gangen, og vi skulle bygge 500 boliger i Indre Finnmark. Jeg husker at et av temaene det var hva skulle vi kalle prosjektet. Noen kalte det boligtiltak i de samiske områdene, men det var det noen politikere som ikke syntes så godt om, så det ble døpt om til boligtiltak i Indre Finnmark, altså ikke samiske områder, for det kunne misforstå at samene hadde områder, og det skulle man jo ikke tro på den tiden. Men i alle fall, etter å ha jobbet 3 år hos fylkesmannen da i Vadsø, så kom jeg til Kautokeino, etter å ha vært mye i Kautokeino på tur, på jobb, og ble fast ansatt der etter hvert i 1974. Og drev da hovedsakelig som kommuneplanlegger, lagde generalplan. Det var jo noe jeg hadde lært på Universitetet i Trondheim, å lage generalplaner. Men vi fant jo veldig fort ut at de standardene som gjaldt for den typen planer i Norge, det passet veldig dårlig i Kautokeino. Og vi hadde en kommune som i areal var større enn Akershus og Østfold og Oslo til sammen. Men vi lagde noen planer, og da vi var ferdig med det, generalplanen ble vedtatt, godkjent av kommunestyret, så ble rådmannsstillingen ledig. Og da kom ordføreren, som var Clemet Olavsen Hetta, Storalemet, og så sa han at nå Gunnar, nå har du planlagt kommunen, nå får du se til at det blir sånn. På hans korte og presise språk, som oftest i hvert fall. Så jeg ble ansatt da, i den jobben som rådmann. Da var jeg vel en av de yngste rådmennene, som det het den gangen. Nå heter det noe annet. På den tiden, og i tillegg arkitekt, som da var uvanlig for en sånn stilling. Jeg nå 77 år, men jeg jobber fortsatt 100% med det som jeg begynte med da jeg dro fra Kautokeino i 1986, nemlig planlegging og bygging av sykehus. Og et av de siste større prosjektene mine, det var utbyggingen av nytt sykehus i Kirkenes, som vi var ferdig med for noen år siden. Jeg hadde lyst til å si litt grann om disse boligtiltakene i Indre Finnmark. Det var jo en aksjon, noen kalte det boligaksjon, men vi brukte flere år på å rette opp i boligstandarden da i Indre Finnmark, de samiske områdene, hvor det var mye dårlige boliger etter gjenoppbyggingen etter krigen, og også i forbindelse med at store deler av befolkningen da gikk over fra fra førkrigs dårlig bebyggelse og til hus som da var dårlig, og til å bli byttet ut med nyere og bedre hus med husbankfinansiering og litt statlig støtte. Så jeg var overalt, alle kriker og kroker, i hvert fall i Kautokeino kommune, nedover eller oppover langs elva, nedover langs elva, inne på vidda. Jeg var også mye på Karasjok-siden, og var i de fleste husene langs Karasjokka, Gjersjokka oppover, forbi Sjusjævri over til Kautokeino. Da jeg begynte som rådmann, eller fikk den jobben, så ble jeg jo involvert i flere spennende ting. Noe av det mest krevende som vi holdt på med, det var jo den store saken, utbyggingen av Kautokeino og Alta-vassdraget. Jeg var rådmann, og kommunestyret behandlet den saken 3 ganger, så vidt jeg husker, med stort flertall imot konsesjonssøknaden den første gangen, og litt mindre, og enda litt mindre den tredje gangen, men hele tiden imot. Og kommunestyret og politikerne mente at vi vil ikke ha den utbyggingen, og vi vil heller dermed ikke ha noen krav til noen konsesjonsvilkår.
Det var jo naturlig at kommuner som skulle ha kraftutbygging, de skulle stille noen konsesjonsvilkår og ville få noen godtgjørelser på ulike måter i den forbindelsen. Og ordfører og kommunestyre var klare på at vi stiller ingen krav, for vi skal ikke ha den utbyggingen. Men da kom det vel en telefon fra Stortinget en dag som sa at nå setter de i gang behandling av konsesjonssøknaden, og hvis ikke kommunen kommer med noen krav, så får vi ingenting. Og da drar ordførerne og jeg til Oslo, og hadde med oss noen krav i veska som vi da la fram. Og de ble jo da innarbeidet av de konsesjonsvilkårene. Det var vel ikke rare greiene Kautokeino fikk, for mesteparten gikk jo til Alta, fordi de hadde klart å plassere liksom eiendommen, kraftverket, innenfor kommunegrensen til Alta. Så det var ikke så mye som dryppet på Kautokeino, så vidt jeg kan huske. Men det var i hvert fall en krevende sak, og jeg husker at jeg satt på rådmannskontoret og jobba jo ganske mye om kvelden, ettermiddagen, mens kona mi, som jeg traff i Kautokeino, gikk på yttersida i demonstrasjonstog mot utbyggingen. Og min oppgave var jo å være så nøytral som mulig og gi politikerne best mulig råd, men på et politisk nøytralt grunnlag da fra min side. Så det var en sterk opplevelse å ikke kunne delta i aksjonen, men utbyggingen kom jo da. Noe annet veldig spennende som, ja, apropos, jeg traff jo min kone Inga, som var fra Karasjok, men som jobbet i banken. Og det var jo veldig kort mellom banken og kommunen på den tida. Det var en etasje imellom. Jeg satt i andre etasje, og banken var i første etasje, og det var lett å stikke ned og ordne ting i banken på den tida. Da kunne man gå inn til banksjefen, Kurt Sara eller Eivind Bergmo, og muntlig over disken og avklare viktige ting. Og sånn er det ikke i dag. Jeg vet ikke om dere har bankfilial i Kautokeino lenger, men uansett så foregår jo det meste på nett. Jeg husker en spesiell episode fra det banklivet vi hadde da, for å illustrere hvordan det var. Et av de siste kommuneregnskapene som jeg avla før jeg slutta, da hadde vi et pent overskudd i kommuneregnskapet. Etter at vi hadde ryddet og ordnet ganske fint i kommunens økonomi, så kunne vi avlegge et regnskap med et pent overskudd. Og for å demonstrere det for media, Altaposten blant annet, og omgivelsene ellers, så gikk jeg ned i banken til, jeg tror det var Kurt Sara, og sa at hør her, Kurt, kan du til i morgen skaffe meg, nå husker jeg ikke antall millioner, men i hvert fall et pent antall millioner i kontanter. Ja, hva skal du med det? Nei, jeg skal bare låne dem noen minutter. Og det fikk jeg en par dager etterpå. Og de millionene i hundrelapper eller tusenlapper eller hva det var for noe ting, det la vi da i en sånn dokumentmappe, en liten stresskoffert, som da Altaposten tok bilde av, mens jeg overrakte en stresskoffert med masse penger til ordføreren som fjorårets overskudd. Det var bank på den tiden. Og sånt er det utenkelig i dag. En veldig interessant og krevende sak som jeg ble involvert i, det var jo det som nå er Kulturhuset i Kautokeino. Og jeg vil si litt om den opplevelsen, for nå skal jo kommunen og staten i fellesskap da snart ferdigstille og åpne et nytt teaterbygg i kombinasjon med videregående skole. Den historien, den kom i gang på den måten at regjeringen på det tidspunktet, det må ha vært på midten av eller siste alder av 70-tallet, fant ut at de skulle satse spesielt i Nord-Norge på det de kalte miljøbygg. Når vi bruker ordet miljø i dag, så tenker vi jo først og fremst på, skal vi si, naturmiljø, omgivelsene våre, klima, forurensning og så videre, men miljøtiltak på den tida, det var, hva skal jeg kalle det, kulturelt miljø, eller miljøet mellom mennesker, samvær, idrett, kulturliv og så videre. Det var miljøet vi snakket om da. Og da valgte regjeringen ut, jeg tror det var 5 steder i Nord-Norge som skulle få tilbud om å bygge noe som ble kalt miljøbygg. Og Tana kommune og Kautokeino kommune var 2 av de 5. Jeg husker ikke om det var store penger forbundet
med det her fra statens side, men noe var det vel. Men det viktigste var vel at de betalte noen planleggingskostnader, i starten i hvert fall. Og de hadde pekt ut arkitektkontor og ingeniører som skulle stå for den planleggingen. Det er ikke så enkelt i dag med offentlig anskaffelse, men den gangen så var det veldig greit. Så vi ble fortalt at dere skal bruke det og det arkitektkontoret og de ingeniørene, og dere skal når dere planlegger det her. Vi utredet jo da hvilke behov og ønsker vi hadde i kommunen til et sånt miljøbygg. Og det tok ikke lang tid før vi hadde en veldig aktivt kulturstyre med Alf Isak Keskitalo som leder for kulturstyret. Og fant ut at vi prioriterer å satse på kultur. Ikke idrett og ikke sport og den slags ved den anledningen, men kultur. Lagde et program for det, og sendte til det arkitektkontoret som skulle da begynne å tegne ut fra det programmet vi hadde. Og jeg var prosjektleder. Gikk det lang tid før vi hørte noe fra arkitektene, som jeg måtte begynne å ringe. På den tiden ringte vi, og vi hadde jo ikke e-post. Og spørre hvordan går det? Jo, vi holder på. Jeg synes jo jeg hørtes litt rart ut, for vi hadde jo ikke hatt noen dialog eller noen ting, men de holder på, sa de. Og etter ytterligere noen uker så måtte jeg ringe og mase igjen. Og da fikk jeg til svar at jo, nå kommer det en rapport. Gikk det noen dager så kom det i posten da en rapport på, vet ikke hva, 50 sider eller noe sånt. Hvor de hadde skrevet masse om Kautokeino, hvor høyt det er over havet, og hvor kaldt det er om vinteren, og hvor varmt det er om sommeren, og hvor lite nedbør det er, og hvor mange mennesker det bor, og alt det der. Den leste vi da med forundring. Og så måtte jeg ringe tilbake og si at det var en fin rapport, men alt det som står der, det visste vi fra før. Så det kunne de i og for seg spart seg å skrive. Ja vel. Men vi jobber videre, fant arkitekten ut da. Det gikk det enda noen uker, og jeg måtte begynne å etterlyse igjen. Kom ingenting. Men plutselig da fikk jeg en telefon, for da har de satt på en ny mann på saken, og han sier at jeg kommer til Kautokeino, og jeg har med skisser. Ja vel. Og etter noen dager så skulle vi møtes på hotellet, Kautokeino turisthotell da, og treffe arkitekten som var Per Morten Vik. Jeg banker på døra til hans hotellrom, kommer inn der. Det rommet var da helt nedlesset med modellhelikoptre som han drev og mekka på. Fordi han var på vei til et norgesmesterskap i helikoptermodellflyging, og det var det han drev med. Men da hadde han liksom tatt en snarvei via Kautokeino, fra Bodø til Kautokeino, og hadde med seg tegninger da angivelig på nytt kulturhus som vi satt og ventet veldig spent på. Og etter en stund rundt det der helikopteret så fant han ut at kanskje vi går inn i restauranten og spiser. Så ja, sier jeg, det er fint, men skal vi se på tegninger? Ja da, det kan vi se på mens vi spiser. Det hørtes jo litt rart ut. Inn i restauranten, og vi spiser, og jeg sitter fortsatt og lurer på hvor er tegningene. Jo, det hadde han på innerlomma, inne i jakka. Tok frem det var vel et A4-ark. La frem på bordet foran meg, og sa ja, vi har en skisse her. Kikket jeg på den, snudde den litt frem og tilbake og opp ned og sånn, og så på den, og så sa jeg, den er god, vi gjør det sånn. Og den tegningen, som da er på cirka et A4-ark, det er det kulturhuset som ble bygd. Og som mange kautokeinoere i hvert fall kjenner, og som nå er moden for utskifting, og det kommer et nytt bygg. Men fra det tidspunktet så ble det en fantastisk fin opplevelse å jobbe med det bygget, både med de som skulle bruke det, og sammen med arkitekten, som fra det tidspunktet var veldig engasjert og var veldig mye i Kautokeino for å få det bygget best mulig. Da vi skulle begynne å bygge så oppstod det noe mer spennende, og det var jo at vi skulle engasjere entreprenør, og de var det ikke mange av i Kautokeino i hvert fall, men i Finnmark var det jo et par stykker. Men vi hadde anbudskonkurranse og tildelte oppdrag til en finsk entreprenør. Ranko Oy. Eller Bygg Ranko, som det het på norsk. Og da ble det litt oppstandelse da i det nordnorske næringslivet, som var veldig fornærmet på Kautokeino kommune, som kunne tenke seg å gå utenlands for å finne entreprenør. Men Finland for oss var jo ikke utenlands akkurat, det var jo naboen. Men det kom, vi skulle ha finsk entreprenør, det var da avtalen. Og da var det en ny periode hvor vi satt og ventet, hva skjer, kommer det ikke snart?
Det gikk uker, og jeg begynte å bli nervøs. Kanskje vi har gjort noe dumt med å engasjere et firma som vi ikke kjente så godt. Skjer det ingenting snart? Jeg syklet på jobb og tilbake fra jobb hver dag forbi den tomta hvor vi skulle bygge på Långkotjøva. Der skjedde ingenting. Inntil plutselig en morgen så sto det en grønn Lada på tomta. Tenk deg en grønn Lada 1500 med en stor henger. Og så var det to gubber som gikk rundt på tomta, og så skrittet de opp. Og da ble jeg nervøs. Ja, verden, har de ikke målebånd? Har de ikke kikkert? Har de ingenting å hjelpe seg med? Hva er dette? Og dro på kontoret og var litt spent. Skulle sykle tilbake på ettermiddagen og se hva er det som skjer. Jo, ganske riktig, det de hadde skrittet opp, det var hvor skulle badstua stå hen. Det var det første som kom. Og så gikk det et par dager, da kom det trailer på trailer med heisekraner og byggematerialer og gravemaskiner og hele pakka. Og da var det full rulle på byggeplassen. Så finlenderne, de startet med å plassere badstua, det var det viktigste for dem. Det var kortversjonen om Kulturhuset. Jeg hadde jo et par andre artige opplevelser, og det var jo på åpningsdagen. Da hadde jo et fint arrangement med gjester og greier. Og jeg hadde vært nede i Alta sammen med Inga, kona mi, og kjøpt meg en ny dress til anledningen. Og hadde tatt på meg den. Arkitekten hadde også pyntet seg, Per Morten. Og vi var velkledd og klar for åpning, men så kom det noen alarmer. Det var oversvømmelse nede i kjelleren. Ganske riktig, både arkitekt og prosjektleder, rådmann, måtte ned i kjelleren og begynne å stake opp kloakken, som da var gått tett i den nye dressen, som da heretter ble kalt stakedressen. Så det var åpningsarrangementet for vår del. Jeg skjønner at de som nå skal inn i nytt teaterbygg, at de gleder seg til det, fordi vi hadde jo ikke, hva skal jeg kalle det, vi hadde jo ikke et veldig stort budsjett, og vi hadde ikke veldig mye å gå på med hensyn til penger og rammer for prosjektet, men jeg tror nok at Kulturhuset i Kautokeino, slik som det var, har vært til veldig nytte for utviklingen av kulturlivet, ikke bare i Kautokeino, men i det samiske området, både på teater, musikk og også billedkunst var jo involvert i selve bygget også med kunstnerisk utsmykking. Så jeg håper og tror i hvert fall at det var et bidrag til den voldsomme fine utviklingen som har skjedd når det gjelder samiske kulturaktiviteter og kunst og kultur, musikk. Ja, hva mer skal man si? Jeg hadde jo fantastisk fine år, spesielt i årene som rådmann med veldig fine politikere som skulle betjene best mulig. Mange fine kollegaer i administrasjonen, både i sentraladministrasjonen, i skoleverket, i helsevesenet og innenfor teknisk etat ikke minst. Og masse gode minner. Fortsatt mange gode venner, selv om de forsvinner etter hvert av naturlige årsaker, og jeg sitter igjen her nå som en gammel gubbe, selv om jeg er 100% i jobb fortsatt. Og Kautokeino er i mine tanker daglig, rett og slett. Så jeg kan vel benytte anledningen til å ønske alle kjente og venner fra Kautokeino-tiden god jul.